2 400. Hva skjer her nå? Alle handler jo. Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Indisk Eventyr her i dag. I dag så tenkte jeg at vi skal prøve å realisere den drømmen om å ha et eget studio, fordi vi trenger masse penger. Det prosjektet her er ikke billig i det hele tatt. Så da jukser vi bitt litt, og da kjøper oss et studio i dag. Jeg har spilt bitte litt utenfor kamera siden forrige episode, men det eneste jeg har gjort er at jeg har solgt ting i inventory. Og så har jeg da fått en ny sånn kunstsensor som jeg da har fått sendt tilbake. Så der så har vi da 6903 millioner nå. Så det vi da gjør er at da går vi inn her, og så kjøper vi oss en tomt. Kjøp en butikk. Vi har jo noen ting vi kan selge allerede, pluss at vi... Og vi kan ta selge de her froskene og sånt, smart. Og så kan vi få salt de her bildene og... Ja, det er veldig mye vi kan selge her da. Hvem var det på det bildet der? For det var ikke Indy. Hvor skal vi ha tomta vår? Vi kan jo ha på den her rett bak her. For det er jo en tom tomt bak. Rett bak Indy sitt hus, egentlig. Det er jo egentlig bare helt dyppelig. Jeg tviler på at naboen der har noe imot om å få et kunstgalleri der, så vi kjøper den med. Så det eneste vi trenger her er egentlig bare en... Hvor mye skal vi overføre? Vi kan overføre alt, egentlig. 2403. Men det vi trenger her er da... får vi ikke den der... der. Et kassaapparat. Hvor finner vi den? Der. Ok. Jeg må finne noe å ha det på overflater. Og så tar vi da bare en sånn ekkel benk med hans. Bare sånn. Det er bare for å ha noe å ha det på. Setter vi da den oppe der. Der er vi klar for å starte. Og så tror jeg kanskje at vi skal legge til noe sånt her. Arbeidsværelse. Det kunstneriske atmosfæren her. Ja, den kan vi ta med. Og så kan vi ha... Vi må jo ikke ha alt her. Naturlig lys. Ja, den tar vi. Vi har jo mestre maling, så det er ikke noe... Vi bare... Pengemagi! Nice, den tar vi. Får vi litt sånn småpenger her og der. Sånn, og så trenger vi et staffeli. Det er et av de viktigste tingene her. Og så trenger vi noen vegger sånn her og der. Kan vi da sette inn den der, og så setter vi da inn noen vegger bak her, sånn, og så bare maler vi den. Jeg skal gjøre om det her etter hvert, jeg har en visjon i hodet, men jeg bare gidder ikke å gjøre noe med det nå. Sånn. Oi, det var rar farge, det er sikkert på grunn av noen skygge fra noen trær eller noe sånt nå. Regner med det, fordi du ser skyggen går her, og så går den liksom sånn, puff. Og så kanskje vi skulle tatt inn noen benker og sånn, for å bare da ha sånne der små ting på. Det er verdens styggeste musikk, det er jeg sikker på. Den får solgt ting. Det er egentlig det viktigste her. Hva er alle her? Hvorfor har jeg det her? Ja, jeg vet hva det er. Det er fra da jeg fjernet alt det der rotet inne. Og så fikk jeg ikke fjernet det på sånn overmåte, så da måtte jeg da bare ta det på den måten her. Men da skal jeg bare fort fjerne det her. Kan det ikke slettes av en eller annen grunn? Så det vi... Den her burde vi kanskje hatt i en sånn der monter. Men vi kan bare sette den ut der. Jeg tror ikke folk kan stjæle sånn her. Jeg håper ikke det i hvert fall. Vi kan sette den. Den her kan vi jo selge. Alt kan selges. Det er en sånn ting vi har fått via jobben. Da har vi fortsatt igjen 3500, så kanskje vi bare skal prøve å få noen veggere her. For å få butikken vår litt mindre fæl. Dette er noe av det verste jeg har vært borte i. Da har vi ikke så veldig mye penger igjen, men... jeg må jobbe mer med det her, for å si det sånn. Men du kan sette sånn til salg. Sett som til salg. Kan jeg få sett hva jeg har satt som til salg, så ikke? Der, thank you. Sånn, da er alt inne her nå tatt som til salg, så så bare setter jeg ut de her maleriene her. Og så setter vi opp prisene her til... vet du hva, jeg tror at vi fjerner den her lille her. Jeg har sett som tikke til salg, og så tar du den inn igjen i her. Så tar vi den senere, for den har vært 10.000 semillioner, så tenker vi får mye mer for. Men det jeg tror at vi starter med er kanskje dyrt.
så jobber vi oss opp til 100% etter hvert. Og så kan vi ta så åpne butikken etterpå. Så mens vi venter på kunder her, så kan vi begynne å male litt grann. Første kunde! Hoho! Kan vi bare få matfarlig den her, sånn at... Oi, hvor kom Mats fra? Bare få matfarlig den, sånn at vi da kan slenge den opp på veggen, og så går vi og snakker med kundene her. Sånn der, og så bare slenger vi den her. Det er ikke viktig på hvordan det ser ut, for hele butikken her er så utrolig stygg nå. Kan du hilse på kunden her? Hvordan får jeg gjort det? Butikker, svar på spørsmål. Kan du egentlig gjøre det på alle her? Hils på kunde. Hils på kunde. Smil, blikk, hei, vet dere. Butikken min er så stor, så jeg må på en måte bare ha litt et stort overblikk i tilfelle noen kommer her. Jeg har ikke noe toalett, så det er jeg sikker på at det er noe som kommer til å få kunden til å klikke etter hvert. For et utvalg! Yes! Nice, Dina! Gå og ekspedere kunden. 2120 simoleoner. Nice! Kan du ikke gå og snakke med han der? Å, herregud! Ok! Jeg må skikkelig på do. Men jeg har virkelig ikke råd til å kjøpe inn toalett her nå, så det får bare vente. Kan du gjøre noe med kunden her? Hva skal vi gjøre? Spør om budsjett. Tenn inn, Max! Kan du bare gå og snakke med Max sånn at han slutter å grise til her? For et utvalg! Yes! Kan du gå og ekspedere han? Slutt å snakke med Max. Ja, men dine, de begynner om en time. Oi, shit. Kan vi bare prøve å få han her til å kjøpe noe? For han er så nærme. Spør om budsjett. Kanskje jeg skal prøve å fullføre handelen med han? Jeg tror ikke det kommer til å gå så veldig bra. Men vi prøver. Nei, det er forsvant. Er det noen flere som skal kjøpe noe nå? Nå stenger snart butikken her. Ja, steng du. 4108, det er ikke ille det. Ha det, greit. Men vi får dra tilbake hit i morgen for å få gjort litt mer her. Det har kommet post her nå. Hva er det du er sur for nå? Trenger en pause av jobben. En utflukt kan hjelpe til med å fjerne stresset på jobben og forfremmelsesjag av mangel på forfremmelse. Ok. Så det vi egentlig da kan gjøre her imens, er at vi kan sjekke om den kunsten som er ekte, så får vi masse penger inn. Er det noe her som kan utvikles? Yes, den kan utvikles. Jeg husker fremdeles ikke hvem av de jeg har tatt. Jeg mener jeg har tatt de to bortest her og den der, så da er det vel egentlig bare de to her igjen. Den er ekte, så da kan du ta og sende den tilbake. 4766. Kan du utvikle den nå? Klapp igjen, Markus. Men jeg tror kanskje at vi reiser tilbake til butikken for å selge litt mer der. Vet du hva? Jeg tror kanskje at vi skal gjøre sånn at butikken ikke blir så voldsomt stor. Da sparer vi også litt penger på det. Så fjern den veggen der, og så fjerner du den veggen her. Vi får plutselig 600 millioner mer, og så tror jeg kanskje at vi bare trykker ting litt mer sammen her. Sånn, da har vi plutselig litt mer penger å forholde oss til, og så er ikke butikken like stor. Så det vi da gjør er at da åpner vi butikken, og så som vanlig så starter vi da litt med, ja, bare male et matematisk diagram her imens. Hvor er alle kundene mine? Kom da. Der! Tenk jo! Vi får fullført det maleriet her, og så kan vi slenge det opp på veggen, og som til salgs. Kan vi hilse på kundene her? Der har vi hils på... Jeg tror det er fordi jeg har hils på den på en måte en før, at det er i dag i stedet for å sånn, bli kjent med den type, liksom. Så mens de driver med det her, så tror jeg kanskje at du skal ta oss og spille litt, bare for å få litt moro opp. Kundene mine klarer seg selv, tilvis. Vi må egentlig skikkelig på do, så kanskje vi bare skulle kjefte inn et lite toalett eller noe sånt nå, bare hatt stående her. Jeg tror vi skal sette opp en sånn her for å få litt musikk, så kan vi drive og danse og sånn. Og så kan vi bare da sette inn en sånn enkel vask her. Så må vi jo da ta en vegg bak her på en måte. Så må vi da få inn to toaletter der, det er jo helt fint. Sånn! Styggeste doen til den styggeste butikken. Noen som har tenkt å kjøpe noe her snart, eller? For et utvalg, Max, at han tråkker til.
Kan du ekspedere han? Slutt å danse. Indi. Han er et barn, men han er like mye en kunde. Da kan du fortsette å danse. 1522. Nice. Kom til nivå 2 i dans. Nå kan Indi diskutere danseteknikker med andre simmer. På dansegulvet kan hun bripe med pump-pop-danseteknikken. Der skal hun kjøpe noe. Kan du gå og ekspedere henne? Slutt å danse. 1095. Ja, det er nok moro nå. Oi! Der er han på vei til å... jeg husker ikke hva han heter engang, men han er på vei til å kjøpe noe. Kan du gå og ekspedere han? Hva han heter han? Åh, Gud. Hugo! Han er på vei til å kjøpe noe. Nice! Hva er det fuggeren ut her, altså? Kan du ekspedere han etterpå? Kom igjen nå. Nei, hva er det du driver med? Du må jo ekspedere ferdig da, inn det. 850. 450, det var sikkert derfor hun tok han andre først, fordi han hadde tenkt å kjøpe noe dyrere. Jobben til Indi begynner om en time, så det er fint om de som skal kjøpe noe nå, kjøper noe nå, for nå stenger vi snart. Tror jeg kanskje at vi skal føre over litt penger hjem igjen. Kan vi ta om den veien her. Vi har jo faktisk 9800 der, men jeg tror kanskje at vi kan ha 1000 simoleoner her, så det vil altså da si at da fører vi over 4261 simoleoner. For et utvalg, yes, nice, kan du gå og ekspedere han, slutt å danse. Og så må vi stenge etter at vi har ekspedert han ferdig. Og nå begynner jobben vår. 2965, steng. 6882, det er ganske bra. Der har vi fått litt mer fra kunstgjenstandene på bunnet, det har ikke kommet noe her enda. Så vet du hva, jeg tror kanskje at vi bare reiser tilbake igjen. Altså vi må bare få prøvd å få solgt mest mulig, så det er da fokus i denne episoden her. Det er ikke noe i forhold til huset vi prøver å gjøre nå. Nå må vi bare prøve å tjene penger. Det er det aller viktigste nå. Da går vi og åpner opp butikken, og så maler vi ikke noe, for det får vi ikke gjort, tydeligvis. Du kan gå og fjerne det skiltet der, og så kan du heste inn de her. Her nå som vi venter. Hvor lenge skal det være anspant her? Er det altså lav i humormålen sin, altså? Der kan vi male den, så da kan vi gjøre det i stedet for. Det er litt viktigere. Klapp igjen, Markus. Indi har nesten fullført et mesterverk. 2000 et eller annet. Jeg så ikke helt hva mer som sto der. 2451. Kan du sette den som til salgs? Kan du vel egentlig bare hoppe på neste her, men ta et selvsikkert maleri. Burde snart gå og snakke med de folkene jeg er her, men vi fullfører det maleriet først. For et utvalg, får du en tilbud. Hvor er du, jenta mi? Du er der. Kan du gå og snakke med henne? Ekspeder kunde. Kan du fortsette med den? Oi, der er han på vei til å kjøpe den også, så da går du og ekspederer han. 721, så det var ikke noe sånn amazing. Den fjerner det skiltet her nå. Vi stinker litt også, så vi må egentlig prøve å få dusja litt. Du er klar for å kjøpe noe. Kan du ekspedere han? Dere er maks klar for å kjøpe noe. Hva skjer nå? Alle er klar for å kjøpe noe. 240. Det er ikke sånne dyre ting da, mann. Har han tenkt å kjøpe et bilde av Indi? Creep, ass. Kjøpte. Creep. Der er Jacques klar for å handle. Kan du da gå og ekspedere kunden? Kan du fortsette med den her etterpå? 2035. Det var et nytt mesterverk. Hvor mye har det vært? 1646. Det var ikke noe sånn amazing mye, men det er et mesterverk. Sett som tilsalt. Kan du fjerne den her etterpå? Der er hun klar til å handle. Hvor er du? Der, ja. Skal vi se. Ekspedere kunde. 2400. Hva skjer her nå? Alle handler jo. Altså, det er bare veldig fint, og så det er ikke noe i veien med det. Men det er bare, jeg har verdens styggeste lille butikk, og det er ikke noe sånn 15 simoleoner, det er ingenting. Kan du fjerne de skiltene her? Jo, altså butikken er ikke fin eller noen ting, så jeg skjønner ikke hvorfor noen gidder i det hele tatt å kjøpe noe her. Kan du prøve å fullføre handelen på han, det kommer ikke til å gå bra, men du prøver. Der er Brent klar til å handle. Nei, det likte han ikke. Der er faktisk alle bildene av Indi og Supriya snart tatt. Det er ingen som vil ha noe mer enn den ferdige lille butikken min. Skal vi på jobb om en time? Last call, folkens! Kan vi gå og snakke litt med Jackass her? Kan du... Ikke klubber, men fullfør handelen. Kanskje det funker med han. Han er ganske høyt oppe.
Kom igjen da. Nei, det funket ikke. Kvarter igjen, folkens. Last call. Hun er klar til å kjøpe. Det blir dagens siste kunde. Det er 187 millioner. Da må vi stenge her nå, for det kan ikke stoppe her. 6289. Nice! Vi tjener egentlig ganske bra på den butikken her, altså. Hvor mye penger er det vi egentlig har nå? Oi, 23 000 i husstanden vår. Nice! Da kan vi få pusse opp snart litt grann mer her. Kanskje vi skulle gjort det med en gang? Så er vi på en måte ferdig med det. Hvilken historie? Sjefen til Indy trenger to saker. En som innebærer at Indy må jobbe hele helgen, og en som er så enkel at hun bare kan slappe av. Hvilken sak skal hun skrive? Jeg tenker kanskje at det er greit å vise at du kan ta de vanskelige sakene, og ikke bare de helt enkle. Så jeg tror kanskje at vi skal ta den vanskelige jobben da. Dette var rett og slett for mye for Indy, og det gikk ikke. Kanskje hun greier det når hun har fått litt mer erfaring. Oi da. Du kan hente posten her når du er ferdig på jobb i dag, og så, jeg tror kanskje du skal ta det litt rolig nå, ja. Nei, der kom hun hjem igjen, så det er greit. Da hun tømt postkassa, jeg tror ikke at jeg får gjort noen ting så lenge hun er anspent nå. Men hvis jeg får gjort det, så er det egentlig bare helt supert. Og så tror jeg at vi skal føre over de 969 overflødige her. 4564, nice! Kan du være så snill? Åh, greit. Hun er så dårlig humør. Men det vi da gjør er at vi fører over det overflødige her. Skal vi se, 4564. Det vil altså da si at da har vi 28.896 millioner som vi kan bruke nå da. Da kan vi fjerne 144 ting her. Da ser det faktisk ut som at alt i første etasje her er tømt nå. De tingene i trappa her regner jeg da som andre etasje ting, så det venter vi litt med. Da er det jo egentlig da ute her, så er vi egentlig stort sett ferdig. Men jeg fokuserer som sagt ikke på det her nå. Så da må vi da fjerne alt det overflødet som vi har, for vi får jo litt når vi fjerner ting, pluss da minus det som koster for å fjerne hver eneste ting. Så vi fjerner da 125 objekter, så det vil altså da si at da skal vi da fjerne 25.000 fra det som vi da hadde i stad. Så jeg vil altså da si at da sitter vi igjen da med 3.896 millioner. Det funker ikke. Man er 3.896. Der! Så da tenker jeg at vi går tilbake og prøver å tjene litt mer penger, sånn at vi da kan få gjort litt mer her. Da kan vi åpne den ferdige lille butikken vår her. Åpne butikk. Klapp igjen, Markus! Og så tror jeg at du kan gå og danse litt grann, for det var veldig lavt på humormåleren sin der. Har jeg noe mer i... Da kan vi til nummer 3 i dans. Nå kan Indy bruke Jimmy Legg dansetellene på dansegulvet. Hun har også fått et bærbært dansegulv i utstyrslisten, og kan ta det med hvor som helst. Nice, det er mer vi kan selge. Vi kan sette opp den her, og sette den til salgs. Vi kan vel kanskje ta selge litt mer av det her. Vi kan selge den her. Nei, det går ikke. Fille. Vi kan selge for 50 millioner da. Der er du basically fornøyd igjen. Kan du gå og fjerne det skiltet der. Får noen utvalg for et something. Kan du gå og ekspedere Luna. 1039 millioner. Kan du fjerne skiltet der. Og så kan du gå og vaske hendene til du føler deg rein. Fordi du stinker litt grann. Der har den ferdig. Ikke vært så veldig mye, men det er bedre enn ingenting. Sett som til salgs. Kan du fortsette å måle. Der er Jackass klar for å handle. Han må skikkelig på do. Kan du gå og hjelpe ham, sånn at han får gått på do, stakkar. 358 millioner. Det var ikke noe sånn fantastisk, men det er bedre enn ingenting. Skal hun på jobb i dag? Det tror jeg ikke. Nei, hun er fri i helgen. Supert. Så da kan vi da få fokusert litt på butikken her. Yes, du er klar for å handle. Du ekspederer hjemme. Og så kan du slenge opp og ta den dit. Det betyr ikke så mye hvor vi tar det, for denne butikken her er så fæl, så vi må uansett få gjort noe med det. 45 millioner, ingenting, vet du. Kan du fjerne skiltene her etterpå? Men vær så snill, Fabian. Thank you. 1075. Kan du fjerne det skiltet der etterpå?
Og så må du på do, men Hugo vil handle litt først, så vi kan hjelpe han. 930 semillioner. Max er klar for å shoppe. Jeg lurer på hvor han får pengene sine fra. Er det... Ja, det er jo Jackie sin sønn, så han får jo pengene fra pappaen sin. Luna er klar for å handle. Jeg skjønner ikke hva du skal med det ræle jeg driver og selger her. 15 millioner, den creeperen han driver og kjøper bilder. Altså, han tar jo bare de dårligste bildene også. Hvordan har vi med sånne fordelspoeng og sånn? Er det noe jeg kan handle nå? Sleip selger. Nei, sikkert salg. Nei, jeg vet ikke. Seriøs kunde. Kanskje vi skal prøve å spare. Åh, det er 1000 millioner vi trenger da. Nei, jeg vet ikke. Nei, vi sparer opp de 1000 poengene, og så tar vi heller den sånn at folk har mer lyst til å handle når du kommer i butikken min. Ikke at jeg skjønner hvorfor, men hvem om det? Kan du gå og høste inn det her, så kan du selge det. Hvis noen kunne ha kjøpt noe av det på det bordet her, så hadde det vært veldig fint. Kan du gå hit? Der er han klar for å handle. Kan du hjelpe han? Vi må snart begynne å male litt mer her for å få inn mer penger. For det er det vi selger mest og best av. 1702. Kan du fjerne det skiltet der da? Kan du gå og male et selvsikkert maleri til? Vi har vel ikke noe i utstyrslista vi? Sjekka jeg der? Jeg husker ikke. Det er ulempa med å spille inn flere episoder etter hverandre. Du glemmer sånne ting. Nei, men vet du hva, vi kan ta så legge ut det her, fordi det her var bare helt grusomt å se på. Så kan du selge det her? Det var veldig sykt, så kan du... Nei, jeg trenger noen søppelbøtte, filleren. Må vi bare kjøpe en søppelbøtte kjapt da. Romantikkfestivalen her i byen, I don't care, for vi trenger ikke noe romantikk med det første. Yes, der er Hugo klar for å handle. Kan du da hjelpe han, og så tar du det der etterpå. Søppel i søppelbutikken, det funker fint da. Der er Brent klar for å handle, så da kan vi gå og hjelpe ham. Kan du vente med det der? Og hun er klar for å handle. Nå begynner vi å få litt lite varer faktisk. 180 semillioner, og hvor mye er det for deg? 3895, så det er definitivt malerier vi tjener best på også. Det er liksom bare sånne småsummer på det andre her. Kan du rydde opp det der, ikke spise opp, for det var på vei til å si det her, men det er litt ekkelt, den stinker litt. Men vi trenger definitivt snart mat, så vi må snart spise et eller annet. Sett som til salt. Er det virkelig noen som har lyst til å kjøpe den der, så go ahead. Så kan du gjerne få lov til, kan du reparere den der? Har alle penger havnet på den andre? 10.000, ja. Jeg skjønte ikke noe for den her, jeg gikk ikke oppover i det hele tatt. 3.676. Vi har nå ett maleri bare, og så er det bare søppel igjen. Fikk hun kjeft nå, eller? For at hun ikke bryr seg om kundene sine. Det er i så fall veldig velbetjent. Så Max, har du lyst på en søppelbøtte fylt med søppel, eller? Har du lyst på det på rommet ditt? Den er jo fin da, Max. Så kanskje du har lyst på en her? Sikker? Har du ikke lyst på den også? Jeg tror det, altså, pappa. Jeg har ikke... jeg vet ikke, den er liksom... litt mye søppel igjen. Gud. This game. Da fikk vi royalty report, og loppemarked er i byen. Ok. Kan du sette den som ikke til salg, så fjerne den søppla der. Jeg blir flau, altså. Gå og tøm den søppla. Sånn, og så kan du sette den til salg igjen. Da fikk vi regninger på 23 000, og vi kan fikse det senere. Kom til nivå 4 i dans. Indie kan utføre dansetre med poilyspin. Jeg vet ikke hva det er. Uansett, hun kan gjøre det på dansklubbet og har lært seg noen nye teknikker. Der er Hugo på vei til å kjøpe noe. Du kan gå og hjelpe ham. Nå er det en 2 timer til før vi skal på jobb, så last call, folkens. 1146, kan du fjerne skiltet der. Kan du fortsette å male litt, sånn at vi
Sånn at vi har noe å selge her etter hvert, for nå begynner det å bli litt lite malerier igjen. Jacques er egentlig snart klar for å kjøpe noe, så kanskje vi skulle gått og snakket litt med han. Og nei, vi startet på en stor en, og så er det snart så vi skal på jobb. Filleren, det var dumt i tilfellet, når bøggen er det fortsatt. Der, Jacques, prat med Dina, hva du skal. Spør om et chat, dropp det, gå og hjelp han. Fordi du skal på jobb nå snart. $67 million, topp, topp, topp. Så da går vi og stenger den. 19.148 millioner tjente vi i dag. Vi hadde oppe i 61 timer. Ja. Jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå, og så jobber jeg litt med den butikken her, prøver å få den litt videre til neste episode. Men inntil videre så vil jeg bare takke for meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!